Jeg er frivillig i redningsselskapet, og jeg har et ønske om å ha en hobby med det jeg kaller med mening. Det vil si en hobby som gir meg noe, men som også kan bidra for andre og for fellesskapet. For her får jeg gjort det. Jeg får utfolde meg med min store lidenskap, som er for sjøen. Og samtidig bidratt for andre båtfolk som er ute og trenger vår assistanse. Og det er jo ofte de som kanskje trenger minst hjelp, som viser takknemligheten mest. Så det er på en måte en stor takk når de får hjelp og viser sin glede for at vi er på sjøen på den måten de gjør. Så det er jo det som gjør at som driver den. På skøyta så går vi vaktlag, så vi er faste vaktlag. Og der blir det et ekstra godt samhold, og det må det være, for vi kan komme ut i krevende situasjoner der vi må vite hva den enkelte er god for og hvor grensene går hen. For det å kjenne hverandre godt, så er det jo veldig mye enklere å spille hverandre gode, for da kan vi få opp de styrkene den enkelte har da i vaktlag. Så hvis du som ser på dette ønsker å ha en hobby med mening, meld din interesse på RS sine sider.